50 år som trubadur. Harlfinn, gratulerer med dagen. Ja, jo, takk og takk. Jeg har hørt på så lenge faktisk. Det har gått fort. Ja, jeg reknet litt, det ble vel litt mer enn 50 år egentlig, men det skal vi komme tilbake til. Under 30 år med underry nå. Ja, det en stor ære det altså, det må jeg si, å få lov til å bli med på det. Jeg har jo alltid vært en stor beundrer. Ja, det går litt opp og ned, vil jeg si, men jeg veldig glad til Arnfinn, og jeg setter veldig stor pris på å få lov å være med på det her. Du, den historien om hvordan det hele startet med deg, den er jo ikke fortalt unni. Nei, da skal jeg fortelle det, fordi at vi og Morten Tøndel flyttet hit i 1990, og Morten Tøndel ble fort oppringt fra Bergstaden Teaterlag om å være med på Bør Børs, og det ene med det andre, det var ingen som spurte meg. Nei. Om jeg ville ha vært med. Nei, tenkte jeg, for da synes han vel at Morten Tøndel er en stor skuespiller, han er jo ikke det, det kan vi jo bare slå fast. Men Arnfinn Strømevold, han ringte åt meg, jeg jobbet på Røde Kors Barnehagen, og han ringte åt meg en morgen og sa, vi skal sette opp et lite stykke bak av Haugom her, kunne du ha tenkt deg å være med der og ha en rolle. Ja. Og det lille stykke var altså Det brinner en eld. Og det var starten på legendarisk Unni. Ja, og det var i 1993, så det jo 30 år siden. Ja, nei, vi har kjempet, så har vi vært mye til sammen, ellers også, på underholdninger og greier. Og... Hva det var som gjorde at du ringte på Unni, ja? Hva det var som nei, fenga? Ja, kjenner hverandre, så vet vi ikke hva det er. Jeg tror jeg vet ikke god hun er, og hun vet ikke... Hun regisserer, men hun har ikke prøvd det, men det går ikke. Men du visste jo ikke god hun var første gangen du tok kontakt. Nei, jeg vet ikke. Men jeg tror at han er en veldig god menneskekjenner. Han er forferdelig, han er klokeste menneske jeg vet om. Så jeg tror at han... Vet du om mange det da? Jeg vet om ganske mange kloke, gjør jeg, men Arnfinn er absolutt den klokeste jeg vet om. Så bra. Så var det en annen ting jeg skulle si, men glemte jeg det. Tullet var jeg nå, vet du. Og så er det så pen, sa han. Nei, det har jeg aldri sagt. Jo, det jeg skal si er, det er jeg som kommer dårligst ut til denne konserten her. Jeg kommer til å være hatet på Røros for resten av livet, for jeg er så fæl med en, vet du, å skjelle uten å være slem. Men jeg mener ikke noe med det. Jeg er veldig glad til en innerst inne. Innerst inne. Nei, jeg tror vi er fornøyd med hver forestilling. Naturligvis noen sånne sleivspark vil det bli, men det er akustisk, og det er ikke så enkelt å holde gitaren helt stemt hele tiden heller. Så. Men du får klare beskjed når du skal stemme da. Ja, jeg har en nydmann som betaler meg det.